Det er ofte irriterende mørkt i jeg bod, og da er disse her LED-listene her helt geniale. De kan seriekoblast, og da blir det så lyst at du slipper å kave rundt i mørket. For når du har lys i bodet, da er alt i orden. Abonner på denne kanalen. Hvis du trykker her, så får du se en ny film. Klikk der oppe, så får du alle produkter du trenger for å få orden i livet ditt. Vi ses!